Det kanskje ikke den vanligste grunnbandbesetningen, tromme, bass og sang. Vi begynte jo som et band med 5 stykker, med både keyboard og gitar i tillegg. Men de falt jo fra disse keyboardistene og disse gitaristene som floge. De bare forsvant liksom til høyre og venstre. Og så til slutt så var det bare oss tre igjen, og da fant vi ut at det holdt lenge. Når du skrelte av alt det andre, og vi tre satt sammen og jammet, det funket fint, altså. Fint, fint. Det er jo veldig mye av låtene. Det er jo ganske sånn fremtredende tromma- og basselementer i musikken, med en sånn fløyelsvokal fra siden av her. Men som... Og så ligger det ofte et sånt... I bakgrunnen her så ligger det kanskje noe litt sånn jazzat, funky element som bare, du bare liksom drysser på. Men at ting er veldig sånn rytmisk basert, men med selvfølgelig veldig bra låtmateriale. Det er et eller annet som trigger oss da, til å lage musikk. Mm-hmm. Og den, alle de bitene liksom, de må være der for at man skal kunne lage i hvert fall vår type disa musikk. Og det merket vi veldig godt når Kim ikke var med en stund. Og det å få han tilbake i laget, det var bare, da skjønner man at det er en bit i puslespillet som bare ramler på plass. Get it on, it's Friday night. Put your funky dress on. Lay the working week aside. Put your funky dress on. We won't go on that long to our groove.
Så må det her være en versjon der vi har solo på og drar den litt ut på kicks og sånn, eller så må vi bare kjøre en stram platt versjon? Nei, altså, historien var vel egentlig at vi vi gikk i studio og laget plate. Og som regel når de som lager plate, så vi veldig sånn, alle veldig engasjert da. Og alle sammen går liksom i samme retning. Men samtidig så det alltid liksom friksjon der. Men så på forrige albumet så ble det litt sånn, gikk ikke helt i samme retning da. Og sånn personlig så var det kanskje jeg som følte at det her var ikke helt det som jeg syntes var så kult. Og da, det liksom første gang at jeg og Johnny egentlig rullet litt over Kim. Jeg så ikke på det på den gangen, jeg så ikke på det på den måten den gangen, men i ettertid ser jeg at vi vi forbrøt oss nok litt mot sånn som vi hadde vært før. Og når Kim endelig kom fram til at det her bare ville han så sterkt ikke være med på, så var maskineriet i gang, og det en ganske sterk bevegelse i en retning. Sånn at det som måtte skje, det skjedde. Det ble på en måte litt sånn rar stemning, egentlig. Det var ganske dårlig stemning, Kim. Ja, det var litt dårlig stemning. Jeg må jo nesten si det, altså, for det var jo sånn det var. Det sto på det, altså. Det var, for å si det sånn, det var ikke akkurat sånn her. Det var ikke liksom, det var ikke sånn at vi... Det var jo... Men det kan ikke ha vært lett for deg heller. Nei, sant? Altså, jeg følte meg som en sånn... dere ga jo klart uttrykk for dere mente om meg, da. Og jeg følte meg ganske alene. Og jeg følte jo liksom, det var ganske mange ting som ble sagt. Nå begynner den å liksom virkelig vokse. Husk at det her kommer jo bare til å bli feitere og feitere. For hver gang vi gjør det. Jeg merker at fremdeles så det liksom som... super sexy nye sko, men som klemmer litt her og der. Og så trenger jeg å gå i de noen ganger, og så blir det... Ja. Altså, forskjellen med det vi driver på med, sant? Og det å snekre palla, er at musikk handler om så mye. Det handler om følelser, det handler om sinne, det handler om glede, det handler om kjærlighet, lojalitet, det er så mye, da. Mm. Og det er klart, når en velger å bryte ut sånn som jeg gjør, selvfølgelig blir det blir dårlig stemning. Og for å si det sånn, det var dårlig stemning. Og så gikk tida, og så bare ble det mer og mer kontakt på noen vis, og så plutselig så ble det en sånn disandragning da. At vi liksom bestemte oss for at, vet du ting, la oss lage noe sammen som vi virkelig digger alle sammen, og noe som på en måte vi jævlig bra på. Og det er å sette opp instrumentene, sette opp bassen, sette opp trommene, lage musikk som vi selv synes er kul. Og for oss så var det her, 100% rett tidspunkt for å komme sammen igjen, men på den samme uforpliktende måte som da vi møttes i en kjeller i Akersgata for 40 år siden. Yeah.
stronger now. Show you that I know where I belong. Whenever I'm weary, I lean on this feeling that I have. I am stronger. Do I need a reason to tell you why I'm singing you the song? Do I need a reason to show you that I know where I belong? Whenever I'm weary, I lean on this feeling that I have. And I am so much stronger now. Tusen takk. Det er greit å se seg litt tilbake av og til, ikke det? Mimre litt om da vi var unge og gærne. Nå er vi bare voksne og gærne. Det er greit det med. Men fra fortid til nåtid. Vi tenkte å spille den nye singelen vår. Lose Control. Don't care about your reasons.
en bra låt for meg, det for det første, at etter 5 sekunder, så får du lyst til å høre mer. Når du skrur det opp på radioen, når du hører introen, så bare skrur du opp. Det en bra låt. Flesteparten av disse låtene har vi lagt mye energi de første 10 sekundene. Ja, det faktisk sant. Det et lite sånn triks. 1, 2, 3. Det ble bra. Ja, flott. Du følte meg så lik da. Altså, når folk kommer på konsert med oss, så ønsker vi bare at folk skal legge alt det som stresser dem i hverdagen igjen, utenfor. Og når de kommer inn, så skal de få bare en trang til å bevege seg. Slippe tankene og bare la og kose seg, rett og slett. Og så tenker jeg at liksom, alle trommisene får lyst til å gå hjem til å øve. Og alle bassistene bare tenker, nei, hvorfor begynte jeg å spille bass? Det ikke noe vits. Og alle dem som syng tenker, hadde jeg bare hatt en stemme. Yeah.
Hva skal vi med amatørene? Det Vegard Larsen som stiller spørsmålet I morgendagens film og dansa 2055. Bjørn Hansen gjenopplever et spesielt intervju I et sterkt møte 21.30 etter Odda Satt.